Takk, president. Forhandlinger om en byvekstavtale for Tromsø er i gang. Og regjeringen vil ikke si noe om sitt økonomiske bidrag til den byvekstavtalen, selv om regjeringen i høst sa at det ville være tema i forhandlingene. Det bidrar til usikkerhet i Tromsø. For om regjeringen senker ambisjonsnivået for sitt økonomiske bidrag til en byvekstavtale for Tromsø, så må prosjektene kuttes, eller folk må bidra mer i økte bompenger. Mitt spørsmål til statsråden er hva som er regjeringens ambisjonsnivå for en byvekstavtale for Tromsø, og hva mener statsråden om den usikkerheten som skapes i Tromsø når regjeringen ikke klarer å komme med tydelige avklaringer rundt det? Statsråd Nygård. Ja, I Nasjonal transportplan 2022-2033 så framgår det at regjeringen vil legge til rette for å inngå en byvekstavtale med Tromsø. Tromsø er det første byområdet av de 5 mindre som staten da har invitert til forhandlinger om en byvekstavtale. Og det betyr at Tromsø er prioritert i en krevende økonomisk situasjon. I 2023 så vil Tromsø få nesten 71 millioner kroner til belønningsmidler. Tromsø får også tilskudd til reduserte billettpriser, som neste år vil utgjøre om lag 22 millioner kroner. I tillegg til dette så har vi da prioritert 35 millioner kroner til Tromsø dersom forhandlingene om byvekst fører fram. Samlet så gir dette også et statlig tilskudd på 127 millioner kroner til Tromsø i 2023. La meg da få minne om at det overordnede målet for byvekstavtalene det er nullvekstmålet. Altså at klimagassutslipp, kø og luftforurensning og støy skal reduseres gjennom effektiv arealbruk, og at veksten i persontransport tas ved gange, sykkel og kollektiv. Forhandlingene om byvekstavtale vil derfor omfatte mange temaer og tiltak som må ses i sammenheng og på tvers av forvaltningsnivåene. Og det betyr at det er mye som må på plass om vi skal nå dette målet. Tiltakene må også ses i en helhetlig sammenheng. Diskusjonen om dette skjer jo da nettopp gjennom forhandlinger, og det er her vi kan finne de gode løsningene. Statens økonomiske bidrag vil jo være et av flere elementer som skal inngå i avtalen. Lokale myndigheter skal på sin side legge fram sitt bidrag og sine forslag for å oppnå nullvekstmålet i Tromsø, ikke minst da på arealsiden. Til grunn for forhandlingene så ligger da den bompengefinansierte bypakka Tenk Tromsø, som jo er basert på et lokalt initiativ, og som ble behandlet av Stortinget våren 2021. Statens vegvesen leder disse forhandlingene, og Statens vegvesen vil derfor i forhandlingene som pågår legge fram et samlet økonomisk opplegg, en ramme for avtalen, på samme måte som lokale myndigheter legger fram det de på sin side skal bidra med for å oppnå nullvekstmålet i Tromsø. Representanten mener at det er usikkerhet i Tromsø. Alle forhandlinger er jo preget av noen grad av usikkerhet fram til partene da kommer fram til en avtale og et resultat. Forhandlinger handler jo om at partene sammen skal diskutere, utvikle og få eierskap til løsningene. Bø. Takk, president. Først vil jeg bare si at de 127 millionene som statsråden viser til, ville ha kommet til Tromsø uansett, med utgangspunkt i den avtalen som ble inngått blant annet i 2020. Og så sier regjeringen at Tromsø er prioritert, men vi vet jo hvor mye vi er prioritert. Og det er klart at en forutsetning for den bypakken som ble innført og vedtatt her på Stortinget i juni i fjor, det var jo at den skulle bli erstattet av en byvekstavtale senere, og at den skulle få avklart det spleiselaget som skulle være mellom kommunen, fylkeskommunen og staten. Og nå settes disse tingene i spill, fordi at det er viktig at folk og næringsliv vet hvor mye staten skal bidra med, fordi at det handler om hvilket prosjekt som kan realiseres, og hva som skal være nivået på bompengene. Det er ikke sånn, at jeg går på butikken og handler varene mine, og så kommer jeg til kassa, og så vet jeg ikke om jeg har råd til å betale for det. Så mitt oppfølgingsspørsmål til statsråden er om denne regjeringen har et lavere ambisjonsnivå for byvekstavtale enn tidligere regjeringer, og når kan folk og næringslivet i Tromsø forvente å få en avklaring på regjeringens ambisjonsnivå til en byvekstavtale for Tromsø? Statsråd Nygård. Ja, jeg tør minne representanten om at byvekstavtaler har stått i NTP helt siden i hvert fall tilbake til 2018, og den foregående regjeringen gikk ikke i gang med noen byvekstforhandlinger til denne bykategorien. Det har vi gjort.
Det er jeg ganske stolt av at vi har fått til. Vi er altså da i gang med Tromsø, på tross av at vi da er i en meget stram økonomisk situasjon og vi prioriterer Tromsø. Så er det jo sånn at i en sånn tid så må vi selvfølgelig ta vare på fellesskapets ressurser. Det er også andre byer som potensielt skal inn i forhandlinger senere, så vi må jo selvfølgelig sørge for å rigge landskapet for det. Men jeg mener at vi her har vist en tydelig retning for Tromsø, og så må vi jo se hvordan disse forhandlingene løper. Det er jo ikke sånn at det er gitt på forhånd at man kommer fram til et forhandlingsresultat, og jeg vet ikke hvordan Svardal Bøe gjør når han møter i lønnsforhandlinger, men det er jo sjelden at man vet fasit før man starter forhandlinger. Så det er jo sånn at det tross alt er en prosess. Bø? Når regjeringen sa i fjor høst at det skulle være et tema i forhandlingene, og så går den tilbake på det etterpå, selvfølgelig skaper det usikkerhet om ambisjonsnivået til Tromsø. Og det er klart at nå er bommene på vei opp, innkrevingen av bompenger starter snart, men folk og næringsliv vet ikke hva regjeringen har tenkt til å bidra med i sitt ambisjonsnivå. Det synes jeg faktisk at de som skal betale for det her, også skal vite hva regjeringen har tenkt til å bidra med. Og det er klart at når en er utydelig på det her, endrer forutsetningene underveis, så skaper det usikkerhet, men også rundt legitimiteten som folk har til hvorfor vi skal ha en byvekstavtale for Tromsø. Og det er klart at da åpner spørsmålet seg om kanskje Tromsø bør ta en fot i bakken når det gjelder å sette i gang bompengeinnkrevingen, til regjeringen har kommet med tydeligere avklaringer og tatt bort den usikkerheten som er hos folk og næringsliv, men også Arbeiderpartiet sin egen ordfører i Tromsø. Så mitt siste oppfølgingsspørsmål til statsråden er hva som vil være konsekvensen av at Tromsø eventuelt setter innføring av bompenger på vent til resultatet av forhandlingene i byvekstavtalen er klart, sånn at vi vet hva regjeringen har tenkt å bidra med i spleiselaget til Nord-Norges største by. Ja, det er slik at bypakkene de står på egne bein. Det er egne proposisjoner som jeg tror representanten er kjent med at passerer dette Stortinget med vedtak etter forslag fra lokale myndigheter. Dersom man ønsker å endre på bypakkene, så må man jo sende fram nye forslag, starte prosesser med å endre disse. Byvekst det er et tilbud i tillegg som skal bidra til å nå nullvekstmålet. Men det er ikke sånn at fordi du har inngått eller fremmet en bypakke, en bompengeproposisjon, så må man få byvekstavtale. Men en åpning for å forhandle om det, og det har vi startet nå med Tromsø, og det synes jeg er veldig bra. Det er jo sånn at disse pengene som de allerede får fra før i Tromsø, de vil jo da gå inn i et forhandlingsresultat hvor man da skal få trygghet for disse pengene over 10 år. Det har man jo ikke per tiden. Også i tillegg er det lagt 35 millioner kroner på bordet nå, så dette er et ganske godt utgangspunkt for å komme fram til en byvekstavtale i Tromsø, etter min mening, og som også tar vare på helheten i en situasjon hvor det er en stram økonomisk handlingsrom.